Hallo! Den neste videoen handler om utrekning av rente og rentes rente. I eksempelet her så er det bredbånd som er 1000 kroner som man setter inn på en sparekonto. Rentefoten er på 4% per år. Så hvor mye penger har han da etter 10 år hvis pengene får stå i fred? Når alle rentene har ballet på seg i løpet av 10 år. Det første du må gjøre er å sette opp all denne informasjonen her litt sånn ryddig. Det er en stor fordel. Sånn, da er det sett opp den informasjonen jeg har i oppgave her. Saldo, innskudd, det er altså den pengesummen jeg setter på konto. Rentefoten, 4%, og da skriver jeg PA her, per år, for å presisere det. Og antall år, det var 10 år. Termin, det er en sånn tidsperiode. Altså en renteperiode, og som regel så blir renten beregnet per år. Så en termin er ett år. Det er 10 av dem. Så start med å sette opp informasjonen litt sånn oversiktlig sånn som dette her. Da har jeg laget til overskriften her til oppstillingen min. Før jeg går videre så må jeg nevne at jeg kommer til å bruke noen sånne rekneformler, reknemetoder i reknearket her. Uten å bruke veldig mye tid på å forklare deg. Det er fordi jeg har forklart deg i andre videoer om grunnleggende bruk av rekneark. Det gjelder for eksempel å kopiere en formel. Det gjelder å låse fast cellenavn i en formel. Dette er andre videoer, og det bør du kunne når du fortsetter med dette her. Hvis du gjør det, så kommer ting til å gå mye lettere. Og ikke minst fortere. Da begynner her år, det er nå år 1-10. Da begynner jeg bare å skrive først 1 og 2. Så merker jeg deg å dra litt nedover her. Så var det gjort. Saldo, det er nå 1000 kroner, så da bare kopierer jeg den. Rente, det er da rente i kroner, det jeg snakker om nå. Så det er 4% av 1000 kroner der. Så ganger den med 4% her oppe. Sånn. Saldoen da andre året. Det blir nå den saldoen pluss disse 40 kroner i rente. Sånn. Da kan jeg kopiere den formelen nedover. Videre sånn. Tallet her vekser ikke noe fordi tallet her ikke er klare enda. Hvis jeg nå kopierer den formelen nedover her. Da får jeg et problem, for jeg har ikke låst fast cellenavnet i den formen. Og det håper jeg du kjenner igjen fra en tidligere video. Jeg viser det ganske kjapt nå. Det var dette tegnet i lag med 4-tallet på tastaturet. Sånn. Nå er den låst fast til denne cellen her oppe. Så når jeg kopierer formelen nedover, så går det ned et hakk her. Men den blir stående fast i den cellen der. Da kan jeg kopiere den helt ned, og hvis jeg vil spare 2 sekunder til, så kan jeg ta begge de to, så kopiere alle formlene på samme rader nedover. Så. Da var det vel det jeg skulle finne ut her, hvor mye han prøver her på konto etter 10 år. Det blir vel her 57 kroner, det er rentene det 10. året. Så saldo etter 10 år, det må nå være 1480 kroner. Da hadde vi løst den. Så da håper jeg du er ferdig til på egen hånd med.